Herheim. Jeg flyttet fra Trondheim, en blokk, og ut hit til Stokkøya da datteren min var bare noen måneder gammel. Så ble det en varig opphold, mest fordi jeg så at han jeg gift med blomstret når han kom ut hit. Og så skulle gå på kino neste dag og skulle gå på restaurant til helga, men vi kom aldri så langt for at hverdagen fanget oss. Nå er hverdagen her og utfolde oss i det som er viktigst for oss, men så kan vi ta til byen og gjøre de tingene komprimert og kanskje av en bedre kvalitet når vi kan gjøre det sånn. Det kan jeg fortelle og kanskje si til dem som er redde for å miste den muligheten når de kommer til byen. Jeg sier at du får faktisk mer by når du bor på landet. Vi er samlet på Stokkøya fordi at vi skal altså snu en problemstilling opp ned på hodet. I dag så er det oppfattet som en sosial oppgradering å flytte fra bygda inn i byen. Vi ønsker å snu problemstillingen og si hva er det som skal til, hva er det sosiale grunnlaget, hva er forståelsen som skal til for at folk gjør akkurat det motsatte. Oppfatter det som en sosial oppgradering å flytte fra byen og ut på bygda. Syftet med det här seminariet är att analysera lite grann vad som behövs för att göra landsbygden attraktivt. Vi är nu 3 timmar utanför Trondheim och det tar ganska lång tid att ta sig hit. Vad behövs, vad kräver unga människor idag för att flytta från en urban miljö till en rural miljö? Bygda gir unge mennesker en anledning til å skape en videre ramme om sitt eget liv enn det som er mulig i byen. Derfor er de naturgitte ressursene som er på bygda tilleggsverdier til det de kan ta med seg fra byene. Framtiden handlar om att vi blir neogastronomer, att vi förstår sambanden mellan planeten, vad vi lägger på tallriken, hur de sociala och kulturella mönstren styr oss människor. Att bli medveten om helheten och sen addera passion. Då skapar vi hållbara nätverkssamhällen. Jag tror bygdas möjligheter först och främst består i att la nya generationer få möjligheten till att ta i bruk de ressursene som finnes i den fantastiske naturen med de fantastiske råvarene vi har rundt omkring i Norge og i Norden, uten nødvendigvis å være belemret med å ha med seg et åk av fortid og tradisjoner som gjør at man heller velger det bort. I den verden som vi bor i nå, der det er stadig økende folkeantall og stadig mindre mat, så må man dyrke havet for å få nok protein, nok
nok lipider, nok vitaminer til alle sammen. I tang og tare er det masse potensiale som overhodet ikke er utnyttet i Norge i dag. Så jeg tror at det blir veldig, veldig bra hvis man kan klare å utnytte det på en god og bærekraftig måte. Kysten tror jeg har muligheter. Kysten kan på en måte få en annen bygdeutvikling enn det vi har sett til der. Jeg tror prosjektet Bygda 2.0 på Stokkøya i min kommune Åfjorden er et sånt eksempel. Jeg har utrolig trua på det. Men for mange, kanskje litt eldre enn meg, har en sånn der, hva er det for noen ting? Men jeg tror definitivt med tanke på fremtiden, og fordi mennesker man ønsker skal bo på bygda i fremtiden, så er sånn som Bygda 2.0 en stjerneidé, et kjempeprosjekt, som jeg gleder meg til å se videre. You and I, we're going to explore what makes people move. What is the point of no return? When do they pass this point where there's no way back? Det som skal til for de unge, for at de flytter ud til landsbyerne, det er jo noget andet for dem, end det er for os, som er industrialiseringens børn. For de unge, de har deres verden gennem internettet, og de er forbundne med hinanden på en helt anden måde, end vi er. De er forbundet via telefonen, og via Facebook, og via andre sociale medier. Så derfor har de er ikke så bange for at flytte sig, for de har hinanden med sig i lommen og på nettet. Vi i Bygda 2.0 har tenkt at det å lage en bygd som folk skal kunne være opplevd som attraktivt, er ikke noe rocket science. Vi er nødt til å bare skjønne og menneskeliggjøre, altså ønskene om hvordan et sånt sted skal være. Vi må lage antagelig en tettere struktur. Vi kan ikke bo så spredt som man har gjort tidligere i bygda. Så må vi sikkert også kikke litt på odelsloven, fordi et problem er at hvordan man rekrutterer til landbruket i dag, det er jo på samme måte som i kongehuset, det er arv. Og det er ikke sikkert det er den beste løsningen.